I Signaldalelva foregår det for tida et hektisk fiske for å få opp mest mulig stedegen laks, røye og ørret. Lørdagen er nemlig for sent, og da skal all fisk drepes med gift av rotenon. Ja da, vi driver som sagt å samfiske i elva. Jeg har vært med nå i tre år, alle de årene før. Prøvde å fange opp mest mulig ørret og sjørøye og laks. Og det har vært bra fangster. Og i år, eller nå i dag, fikk jeg faktisk en laks på nesten 6 kilo. Så det var jo veldig bra, og det kunne se ut som en villaks. Så det tyder veldig bra i forhold til å redde laksestammen i elva her. For det er det det handler om, å få opp villaks? Ja, det er egentlig å få bort rotenon. Nei, Gyrodactylus salaris, altså den lakseparasitten. Og så i tillegg få tilbake den lokale stammen. Ja. Så det klarte man jo sånn sett veldig bra i dag, siden Harald, at jeg fikk en såpass bra laks, og rund og feit, og kan bruke den til i forhold til stamfiske. Så det var veldig bra. Vi er nå høyt og lavt, nå er det nå snart på tampen. Vi skal fiske ut denne uka, og så skal vi, fredag skal vi avslutte, og lørdag er de i, da er de i gang med å slippe bomba. Akkurat. Hva du mener om denne rotenonbehandlingen? Den er jo omstridt. Ja, jeg har vel egentlig sagt til Veterinærinstituttet at hvis det er noen land i verden som har råd til å kunne bruke aluminium kontra rotenon, så må det være Norge. Så egentlig mener jeg personlig at de ikke skulle ha brukt rotenon, fordi at det er så sterke og gode sjørøye og sjørøyebestander i dette vassdraget. Prøvde ut aluminium i tre år, og la det ligge og dryppe i elva i tre år. Det er jo tre ganger så dyrt som rotenon, men har mye mindre skadeeffekt for vassdraget. For aluminium tar bare parasitten og ikke vertsfisken? Ja, helt det. Han dreper bare Gyrodactylus salaris, han dreper ikke bunndyr og fisk og alt det her. Det berger vi hvis vi gjør en sånn type behandling. Men nå er det for sent å tenke på det? Nå går det ikke an å tenke mer på det. Nå har direktoratet bestemt at sånn blir det, og da må vi bare prøve å være positiv og gjøre det beste ut av de her tingene. Og kanskje få mest mulig fisk opp og kunne sette tilbake vasset den dagen nå elva blir erklært frisk, så vi kan få sterke stammer tilbake.